Hvis det en dame på TV som vi virkelig beundrer, det ingen tvil. Den damen får gjestene sine til å føle seg tilbakelente, komfortable. Hun har bevegelige skuldre. Flink til å danse. Herregud, her det så tungt for deg. Jeg står og peker på to stykk griselekkere partypatter, og det skal fram. Hun har de fineste partypattene i hele TV2-systemet. Vil dere ha en gløtt forresten? Gunnar vil kanskje... Dritsent med Edel. Premiere mandag på TV2.